Jesus hjemme synden toner högt för alle på vår jord. Han med konge makt uppfyller det han säger i sitt ord. Måtte vi befyllte lamper frie framfor Herren stå. Om hvem Jesu vener glade inn til bryllupsfesten gå. Livet her er fylt av forar, synda freistar ta oss fatt. Svik og fråfall lurer stadig, og til slutt ei evig natt. Låtte vi med fylte lamper frie framfor Herren stå. Og som Jesu vener glade til bryllupsfesten gå. Sel er den som väntar Herren, sel er den som färdig är. Han med frid och evig glädje står med sigerkransen där. Måtte vi med fyllte lamper frie framför Herren stå. Och som Jesu vener glade in till bryllupsfesten gå. Lei meg så, o Herre Jesus, at eg etter livsen slut trykka nåden sele hamna, og jo deg få hvila ut. Måtte vi med fylte lamper frie framfor Herren stå. Og som Jesu vener glade inn til bryllupsfesten gå. Ja, jeg fikk høre at jeg skulle ha to taler på denne samlingen, og forberedte meg til det. Og så er jeg ferdig og ferdig. Jeg blir aldri ferdig med å forberede seg, sånn sett. Men på torsdagskvelden så var jeg ferdig med den i dag. Den nu. Og så var det senere på kvelden, så kom jeg vet ikke hvorfor, men jeg kom til å se på programmet, og der stod det familiemøte, og jeg hadde ikke tenkt noe tekst til familiemøte. Og da sånn at du får litt hetta. Nei, det var vel onsdagen. For jeg skulle til Nærbø på torsdagen, jeg har møte der. Så da gikk jeg en dag til det. Men jeg skal prøve å legge det litt ned, litt enklere. Og så får vi be Herren om å velsigne. Herre Jesus, så takker vi for ordet ditt som er ånd og liv, selv om vi ikke er i stand til å kjenne det. Og du drar på oss ved ditt ord, Herre. Du kaller på oss ved ditt ord. Og du rettleder oss ved ditt ord. Og du frelser oss ved ditt ord. Og du bevarer oss ved ditt ord. Og nå ber vi, Herre, forbarm deg over oss. Og bryt dette ditt ord for oss.
slik bare du kan, Herre. Amen. Ja, nå har jeg egentlig en tekst fra Filippenserne, men jeg tror at vi skal lese noe tilsvarende fra Matteusevangeliet og ta det først. Matteus 24 skal vi lese på der. Og vi leser der ifra vers 35 i Jesu navn. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal ingenlunde forgå. Men den dag og time vet ingen, ikke engang himmelens engler, men alene min far. Og slik som det var i Noas dager, slik skal det være når menneskesønnen kommer. For liksom de dagene før vannflommen åt og drakk, tok til ekte og gav til ekte, like til en dag da Noa gikk inn i arken. Og de visste ikke av det før vannflommen kom og tok dem alle. Slik skal det være når Jesus kommer tilbake. Da skal to være ute på marken, en blir tatt med, en blir latt tilbake. To kvinner skal male på kvernen, en blir tatt med, en blir latt tilbake. Våg derfor, for dere vet ikke hva dag deres Herre kommer. Amen. I formiddag så hørte vi at om Jakob sine to sønner, Esau og Jakob, at Jakob, den eldste, skulle tjene den yngste. Og vi var også inne på det at Jakob, han fikk da lov til å gå i Esau sine høytidsklær. Og der gikk han som om han var Esau. Han kom inn til far, og far miskjente han ikke. Jakob ble kjent som Esau, og han fikk hele velsignelsen. Og det som vi ser når vi ser evangeliet, det er det at evangeliet er så veldig rikt. Ja. Vi hadde også et annet bilde fra i formiddag om den førstefødte av egypterne som måtte dø for at det skulle bli til frelse for Israel. Og så ser vi at egypterne døde, den førstefødte sønn, det førte til at liten og stor, ung og gammel, syk og frisk, fattig, rik, ja, vet du hva? Utfrielsen fra Egypt var for alle. Det er helt utrolig. Den var for alle. Og slik er også frelsen som Jesus har kommet for å gi deg og meg, den er for alle. Jeg synes det er så utrolig at Gud kan være så generøs. At Gud vil at syndere av alle slags kategorier, om de er farisere eller lever et stygt liv, så vil Gud at alle skal bli frelst. Og han har ordnet med en frelse som frelser, eller som kan frelse alle som tror. Det er jo helt utrolig. Det er ikke noe dersom og hvis om at og så videre. At det skulle stå til deg og meg slik sett. For frelsen er jo ferdig. Og du og jeg, vi skal ikke legge noen ting til det Jesus har gjort. Forbannet er den. Også den som trekker noe ifra det Jesus har gjort. Nei, her er mer enn nok for alle. Ja, om du skulle være den, ja, om du skulle være den verste. Om du skulle være den største synder.
Og da vil jeg si som en sa som jeg snakket med, så sa han at hvis ikke din synd er blitt slik for deg, at du er den verste, så har din synd ikke gått rett opp for deg. Ja, det var utrolig sagt. Ja, så om du er her, og du er den verste, så er Jesus sin frelse for deg. Ja. Nå er også Jesus vår storebror. Og da han var ferdig med frelsesverket, da for han opp til himmelen. Det var for at han skulle sitte ved Gud Faders høyre hånd. Og så der er også Jesus en min bror, en som representerer meg. Han sitter der i stedet for meg. Han er meg faktisk, sier Bibelen. Slik at det er du som tror på Jesus. Du sitter også når Jesus sitter der, så er det du som sitter der. Ja, Paulus skriver om det i Efeserbrevet. Utrolig. Men så er vi jo her fremdeles da. Men det er litt vanskelig å tenke, men Gud tenker slik at den som tror på Jesus, han er alltid i himmelen. Selv om vi fremdeles er her. Men så sikker er frelsen. Så trygg er frelsen. Det er helt utrolig. Det er ingen djevel, det er ingen synd som kan rive ut fra Guds hånd. Så har Bibelen sagt at din og min bror, Jesus i himmelen, han skal en dag komme tilbake. Han kommer tilbake til denne jorda. Og det som er hans mål da, det er det at han skal hente alle som tror på Jesus til himmelen. For det er jo ikke alle som tror på Jesus. Men de som tror på Jesus og følger Jesus, de skal Jesus hente. Og så står det i en atomo. Det var både norsk og gresk og utenlandsk. Men det betyr egentlig i et øyeblikk. Du kan ikke dele det. I et så plutselig og så fort kommer Jesus. Og så skal han hente de som tror. Og så i et øyeblikk, så er alle som tror på Jesus helt forvandlet. For det er det som er Jesus sitt ønske og mål. Det er det at den som tror på Jesus, han skal en dag bli helt lik Jesus, ikke bare i det ytre, men i hjerte, sinn og tanker. Kan du tenke deg? Her kan du og jeg kjenne på den onde lyst, at vi har lyst til onde, ikke sant? Den dagen, når du tror på, den som tror på Jesus, når Jesus da kommer, så plutselig så er du helt annerledes. Så skal du aldri mer kjenne på den onde lyst. At du har lyst til å bli sint, lyst til å være doven, lyst til å være ulydig, lyst til å kjøre for fort med bilen, de som er større, ikke sant? Lyst til å snakke stygt, eller være sur. Du skal ikke ha lyst, ikke, i det hele tatt. Og du skal, i et nu, så skal du elske Gud av hele ditt hjerte, all din sjel, all din hu. Det må jo bli, ja, helt utrolig. Og jeg skal elske min neste, som meg selv, alle de andre. Synd, helt borte. Vet du, det er sånn jeg ønsker å være allerede her og nå, i denne verden. Og så blir jeg så fortvilet over at det ikke er slik. Men så sier Jesus, bare vent. Bare vent, en dag. En dag. Skal du være lik Jesus.
Det er det Jesus ber om i himmelen i dag. For deg som tror på Jesus, at du må bli bevart i troen på Jesus. For det er så mange ting her i denne verden, selv om ingen djevel, ingen synd, kan rive deg ut av Guds hånd. For den som tror på Jesus, så blir hos Jesus. Så er det likevel så mange som til og med har blitt troende og kristne og kommet til tro på Jesus, som ikke blir med inn i himmelen. Ikke fordi at Gud ikke kunne og maktet og ville. Ikke derfor. Men fordi mennesket unndro seg. Mennesket unndro seg. Mennesket dro seg unna Guds frelse. Og da synes jeg det er så alvorlig også å lese her at to kvinner skal male på kvern. En sann kristen, plutselig borte, ikke sant? Den andre blir igjen. Begge kunne være bekjennende kristne. Begge kunne være med, og var med, kunne ha vært med. Men den ene så var et frafall i hjertet. Det var et frafall i hjertet som fikk vokse, fikk være der, og som førte at den kom bort ifra Jesus. Ja, Bibelen har så mange fortellinger og beretninger om mennesker som trodde på Gud, som trodde på Jesus, og så etter en tid så sluttet de å tro på Jesus. Men de trodde likevel, men de hadde ikke den rette tro. De trodde bare med hodet. Bare med hodet, og ikke med hjertet lenger. Nå nevnte de i formiddag at det var opp mot 3 millioner av jødene som dro fra Egypt til Kanaans land. Og er det ikke underlig å tenke på at av disse så var det altså 603.000 og noen til, 550 hvis jeg ikke husker feil, voksne mannfolk over 20 år. Og vet du, tenk, 603.000 mennesker, mannfolk, så var de på reise, egentlig et bilde til himmelen. De var frelst ved en stedfortreder i Egypt. Vet du, mange av dem som nådde Kanaans land? Nå har jeg bare 8 fingre her, ja. Det er ikke så mye å regne med. Men tenk, 603.000, 550. Og så var det bare 2 stykker som nådde målet. Vet du hva? Dette bruker Bibelen som advarsel til deg og meg. Vokt deg. Vokt deg at det ikke går med deg som det gikk med de 603.548. De fleste som har blitt løst og frelst, nådde ikke målet. Det var ikke noe galt med frelsen. Nei, det var ikke det. For de to nådde jo inn. Gud var trofast. Frelsen var kraftig og virksom. Nå var det jo flere som nådde fram. Det nevner ikke Bibelen, for det var jo damene, kvinnene, ikke sant? Pluss disse mannfolkene som var, eller guttene som var under 20 år. Men av disse 603,
Men Bibelen bruker dette til deg og meg, og legger på et veldig alvor innover deg og meg. Se til at ikke du faller ifra. Og det er forferdelig, synes jeg. Jeg synes det er grusomt når jeg hører at det er folk som mener at det ikke går an å falle ifra. Og bli liggende etter på veien. At de kommer med andre forklaringer og bortforklaringer, når det er så tydelig i skriften. Igjen og igjen i skriften, dere frafallende, vend om. Derfor er dette med å komme bort ifra Jesus, og ikke være rede, og være en bekjennende kristen, og likevel ikke leve med Herren, og ikke være kjent av Herren lenger, fordi det er kommet noe mellom meg og Gud, noe uoppgjort, andre guder. Jeg har fått kjærlighet til denne verden og disse verdens ting. Så er det det som tar hjertet mitt, og det tar livet mitt. Og så fører meg bort ifra Gud, selv om jeg lever med hodet og bekjennelsen i munnen. Men livet, hjertelivet, det fortrolige livet med Herren, det er borte. Det er alvorlig. Det er alvorlig. Begynt er ikke endt. Begynt er ikke endt. Hebreerbrevet har også sterke formaninger til ikke å falle ifra. Det er så masse som går på dette i Bibelen. I Gamle Testamentet, masse i Gamle Testamentet, Mosebøkene. Når du kommer inn i Kanaans land, vokt deg for å glemme meg og glemme mine lover og forskrifter. Og så var det akkurat det som skjedde. De brydde seg ikke om det som Gud, om Guds gode og hellige lov lenger. Og da får ikke loven gjøre sin gjerning, slik at det blir Kristus og nåden alene. Du kommer til ordspråket, Salmos ordspråk. Å, du har lest der hvordan det advares. Vokt deg. Vokt deg for å glemme din far og mors lære. Vokt deg fra, og så blir synden lignet med en kvinne som frister. En skjøge. Vokt deg for å gå inn til henne. Ja, og her noen ble tatt med, og noen latt tilbake. Nå gjelder det deg og meg. Nå gjelder det deg og meg. Israels folkets store synd, vet du hva det var? Det var at de forlot Herren. Er ikke det rart? Enda de holdt høytidene, de feiret offringene, utvendig sett så var det et gudfryktig folk. Men Gud sier, deres munn, ja, men deres hjerte er langt borte fra meg. Jeg vet ikke hvordan det har gått i ditt liv. Du som en gang kommer gjennom til liv i Gud. Hvordan er ditt forhold til Guds ord i dag? Kilden med det levende vann. Er det der du drikker? Eller har du også forlatt kilden med det levende vann? En ting til hadde de gjort, hugget seg ut i sprukne brønner. Hvor er du drikker hen? Israel sluttet å drikke av klippen som fulgte dem. Det var så mye annet. Det var så mye annet. Nå gjelder det deg og meg som lever i dag. Hvordan skal det gå med deg og meg? Skal du nå himmelen? Ja,
Frelsen er ordnet i alle deler. Ingenting kan hindre å binde, så sant du lever i lyset. At du lever i samfunn med Herren, i et sant forhold, så er det ingen synd. Om Peter fornektet Jesus og banna på at han ikke kjente Jesus, så var det oppreisning. Så stor nåde er hos Gud. Mens Judas, han dro seg unna, og så gikk det evig galt. Hva med deg? Teksten som jeg egentlig hadde tenkt på, det var fra Filippenserne 1. Fra vers 9. Og dette ber jeg om at deres kjærlighet ennå må bli alt rikere og rikere på kunnskap og all skjønnsomhet. Og Paulus i sine brev, så er han så redd for at det skal gå galt med menighetene. At de skal komme på avstand fra Guds ord. Og så ber han at deres kjærlighet må bli rikere og rikere på kunnskap og skjønnsomhet. Og hvorfor, vers 10, slik at dere kan dømme om de forskjellige ting? Skal vi si det slik, for å ta det veldig enkelt? Jeg har jo brukt det bildet en del ganger, men la det gå en gang til. Mennesker som vi er glad i, så vil vi gjerne gjøre dem til laks. Og vi ønsker å få vite hva det han ønsker, hva det han vil. Eller hva det han, eller hva det henne ønsker, hva det hun vil. Og så prøver vi å få mer og mer kunnskap og innsikt hvordan dette andre mennesket er. Og så har vi en trang etter å gjøre slik. Det er kjærlighetens vesen. Egoisten, selviskheten, den tenker bare på hva jeg ønsker og vil. Mens kjærligheten, den søker den andres beste. Og slik er det med en kristen. Han elsker. Ikke fordi at det var han som elsket, men han fikk se den store kjærlighet, at Gud har elsket meg og sendt sin sønn til soning for mine synder. Ja. Tenk at han har berget meg fra min syndeskyld. Tenk at han har fridd meg ut ifra syndens makt over meg her i denne verden. Tenk at han har kjøpt meg ut ifra den evige fortapelse. Der skulle jeg ligge og pines i all evighet. Nå er jeg kjøpt for å være hans i renhet, i rettferdighet, i sannhet, i kjærlighet, i fred og glede, i liv og leve et liv i sannhet. En elsker fordi han elsket oss først. Og da kommer denne trangen til å få mer og mer kunnskap, og dette til å få mer og mer skjønnskap, slik at jeg kan dømme om de forskjellige ting. For det er så mange ting her i denne verden, ikke sant, som blir så vanskelig for meg. Hva er rett? Hvordan skal jeg leve rett? Ikke for meg selv, men for han som jeg elsker. Hvordan skal jeg leve rett for han som har kjøpt meg til Gud? Ja, der kjærligheten er borte, der er dette borte. Og der kjærligheten er borte, der er det ikke lenger et sant Guds liv. Hvis du innbiller deg noe annet, så skal du virkelig bli overrasket på den siste dagen. Men da er det for sent. Det er forferdelig. Det er skremmende. Det er skremmende at for noen skal dette gå opp først på den siste dagen. Når de slår sine øyne opp,
Og i et nu så ser de at de elsket ikke Jesus, men de elsket denne verden. Det var i disse ting de hadde sitt liv. Det var det som ble prioritert, mens kilden med det levende vannet, det ble det mindre og mindre med. Og så døde livet for et alvor. Så du kan dømme om de forskjellige ting, slik at du kan se og vite, det bør jeg ikke se på, det bør jeg ikke gjøre. Men det er rett. Slik bør jeg leve. Jeg hører Jesus til. Jeg er hans brud. Når andre friere kommer, ikke sant? Om de er sjarmører, eller om de har masse penger, eller hva det er for noe. Nei, nei, nei. Om det er underholdning og moro. Nei, nei, nei. For jeg har en så mye bedre brudgom. En som er rød og hvit. En som har kjøpt meg. En som ikke svikter meg. En som har et mål med meg. At en dag så skal jeg få være lik Jesus. Det er ikke så lenge igjen. Det er ikke så lenge igjen. Ja, for hvis jeg ikke får mer og mer kunnskap, så vil det gå motsatt vei, at jeg vil få mindre og mindre kunnskap, og mindre skjønnsomhet. Slik at jeg mindre og mindre kan dømme om hva som er sunt og rett og godt for en kristen. Ja. Og dette fører til, når vi leser videre, så dere kan være rene. Dør dette indre livet med Gud, dør dette, så er jeg ikke lenger ren. Nei, for jeg elsker jo materialismen. Jeg elsker meg selv. Jeg kan elske synden, ikke sant? Slik at jeg kan leve i dette. Og da er jeg ikke ren lenger. Jeg kan tro på Jesus. Jeg kan tro på nåden. Men vet du hva? Nåden er bare en tørr teori. Og der nåden ikke er tørr teori, der virker nåden som en kraft som opptukte meg til å si nei til det som er umulig for meg å si nei til ellers. Nåden opptukte meg til å si nei, og til å si ja, og til å leve gudfryktig i den tid som jeg er her i denne verden. Nåden reiser opp. Syndenes forlatelse, Jesu rettferdighetsdrakt, reiser meg opp, og jeg får se dette igjen og igjen. Og da sier jeg, nei, her kan ikke jeg være, i dette kan ikke jeg bli. Ja, det ser du. Og ser du ikke det engang, da er du jo bare død. Ser du ikke det engang, da er du jo bare død. Du er ikke ren for han lenger. Hvem er det som vil ha en brud som har mange andre menn? Og slik er det med Jesus også. Han kommer ikke for å hente den som hører til en annen. Han kommer for å hente den brud som han vant. Så står det, og at dere kan være uten anstøt til Kristi dag. Ordet anstøt, det heter på grunntekstet egentlig, hvis jeg sier det på norsk, skandale. Du vet hva skandale er for noe. Hvis jeg, ja, jeg bekjenner meg som en kristen, så lever jeg i synd. Og så blir det oppdaget, så er det egentlig skandale. Det er skandale.
Den som tror på Jesus, og ikke er rede til å møte Jesus, du blir på den dagen en skandale. En skandale. Du blir til anstøt, står det. Skandale. Du har forlatt Kristus. Du har fått kjærlighet til denne verden, eller synden, eller ditt eget kjød, får lov til å leve. Og så er du blitt skandale. Og så oppleves det ikke. Du avsløres kanskje, men du bøyer deg ikke for Guds ord, som du hører her i tiden. Du lar det passere, du lar det gå forbi. Og så kommer den siste dagen, og så skal sannheten fram. Og så er det virkelig skandale. Oi, Jesus sier, det er så mange som skal si til meg på den dagen, Jesus, jeg talte profetisk. Jesus, jeg utrev onde ånder. Jesus, jeg gjorde kraftige gjerninger. Ja, ja. Og likevel skal Jesus si, gå bort fra meg, jeg kjenner dere ikke. De var med. Kanskje hadde de også blitt med en gang og vært frelst en gang, men så var de kommet på avstand fra kilden med det levende vannet. Loven fikk ikke lenger gjøre sin gjerning i hjertet. Overbevise om synd. Tilstoppe munnen, så du ble skyldig for Gud. Og så kunne du leve i synd. Du kunne leve i lydighet imot Guds ord. Til begynne var du urolig, men etter en stund så får du dødens fred. For en skandale det var for disse mange som skal komme til Jesus på den siste dagen og si, «Å Jesus, jeg var jo med i misjon. Jeg var taler. Jeg har vært formann i Jesus i 40 år. Jeg har vært på misjonsmarken. Du kjenner da meg, Jesus. Gå bort, sier Jesus, jeg kjenner deg ikke. Hva var det for noe? Det var hjerteforholdet. Ja, det var hjerteforholdet. De hadde undret seg, de hadde kommet bort fra ordet, fra kilden med det levende vann. De levde som kristne uten at de var kristne. Nei, så står det fylt med rettferdighetsfrukt. Paulus ber for de kristne at de må leve nærmere og nærmere Jesus. Og her i livet bli mer og mer lik Jesus. Det er forferdelig, vet du, når kristne tror at jeg skal leve mest mulig lik verden og ta etter verden for å vinne verden. Da blir jeg jo lik verden da. Og da sier jo verden, hvorfor skal vi bli kristne? Det er jo akkurat som oss. Nei, sier Jesus. Bli forvandlet. Bli forvandlet ved fornyelsen av ditt sinn ved evangeliet. At det alt her i livet ditt, så begynner denne Guds tanke at du skal bli lik Jesus. At du i din hverdag, i heimen, på arbeid og samfunn, hvor enn du er inne på fly eller tog, eller hvor det måtte være, så skal du bli mer og mer lik Jesus. At når folk møter deg, så møter de et lys som avslører. Et lys som brenner. Et lys som brenner opp. Dom, ikke sant? Eller salt. Det er du kalt til. Og vet du hva? Det er veldig underlig at dette livet virker nåden. Det har du som har smakt nåden. Du kjenner dette livet.
Du kjenner det. Og så er spørsmålet, har du dette livet i dag? Har du det livet i dag? Dette livet som skapes ved nåden. At loven får gjøre sin gjerning og vise deg i sannhet hvem du er. Ussel, ynkelig, fattig, blind og naken. Det er ikke håp. Og så får evangeliet komme med lekedom. Med høytidsklærne. Og så blir jeg forvandlet, fornyet i mitt sinn. Reist opp til å leve for min Herre og Frelser. Det er du kalt til. Ikke å leve for deg selv. Ikke å leve etter ditt ønske og din vilje, men å leve for Han som har kjøpt deg. Bli mer og mer lik ham, fylt med rettferdighetsfrukt som virkes ved Jesus, Gud til ære. Jeg vil si til deg som er litt mindre. Tenk å få komme til himmelen en gang. Det er ingen som vet hvor fint det er i himmelen. Hundre millioner, milliarder, billioner, trillioner. Det er ingenting. For alt det brennes opp og forgår. Men himmelen, den består evig. Tenk da at Jesus har åpnet himmelen for deg og meg. Og at ved troen på ham, så skal jeg en dag få komme dit og få alltid være helt lik ham. Det er Guds løfte. Tenk hvor salig de er som får stige inn i himmelen en gang. Kan du tenke deg hvor forferdelig det må bli å bli avvist på den siste dagen? At Jesus kjenner ikke med meg, ved meg, for jeg ville leve mitt eget liv uten Jesus. Eller jeg ville ha Jesus på min måte. Jeg ville ha Jesus på min måte og Gud på min måte. Og så fant jeg mitt liv her i verden, og så hadde jeg mitt liv her i verden. Så var jeg ikke noen pilegrim lenger. Og så blir vi vist bort i den evige fortapelse. Kan du tenke deg noe verre smerte? Kan du tenke deg større skandale? Større nød? Og tatt feil i livet? Jeg lot meg friste og dåre, enda frelsen var så rik og stor. Plutselig så kommer Jesus. Da er det bare den som er rede som blir med inn i himmelen. Og denne boka, å høre om Jesus, tro på han og følge hans ord, det skal være med på å bevare deg. At du er rede. Herre Jesus, må du se til oss. Må du vekke oss, Jesus. Må du uroe oss og bli oss for sterke. At vi må kjenne deg og din kjærlighet. Og bli grepet og preget av den, Jesus. I stedet for å finne vårt liv i denne verden og drikke av den. Takk for løftene dine. Takk for evangeliet. Takk for kilden som aldri blir tom, at jeg kan få lov til å komme igjen og drikke av ditt ord. Og Jesus, se til oss at vi er blant disse. At vi ikke finner vårt liv i denne verden, men at vi finner vårt liv i deg, Jesus. Herre, vi ber om din gode Hellige Ånd å gjøre dette. Amen. I det store dypet nåde har
mitt blikk du løftet opp og deg fikk se. Du er veien inn til livet, og hos deg jeg finner fred. Når for nåde tronen jeg får knele ned. Jesus, du har seier vunnet, og en fattig synder funnet. Du i evighet meg eier. Jesus, hold meg alltid nær inn til din barm. Ved de sår du fikk på korset har du gitt meg legedom. På det korset var det du som tok min dom. Du har overvunnet døden og min synders skyld betalt. Jeg nå ser det klart, for Herren min har talt. Jesus, du har seier vunnet, og en fattig synder funnet. Jesus, hold meg alltid nær inn til din barm. Ved det blodet som ble utrent da du hang på korset, se, ble jeg tvettet og ble hvitere enn sne. Du meg denne sannhet viste, jeg var nær ved å gi opp. Men så løftet du meg opp på fjellets topp. Jesus, du har seier vunnet, og en fattig synder funnet. Du i evighet meg eier. Jesus, hold meg alltid nær inn til din barn.